Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal jeg snakke om fem YouTubere jeg ser på, og hvorfor. Dette er en video som vi fikk etterspurt om vi kunne lage, fordi at flere av dere er tydeligvis alltid på utkikk etter tips til andre YouTubere å se på. Og jeg har ikke noe imot å gi dem. Jeg har juksa litt, kanskje. Men jeg skal forklare det når vi kommer til juksepunktene. Jeg føler ikke at jeg har juksa sånn sett, men andre kanskje synes jeg jukser. Første jeg skal nevne er Gabby. Gabby er en britisk YouTuber. Hun har jeg begynt å følge for veldig lenge siden. Jeg er ganske sikker på at jeg fant henne fordi at hun var venner med Zoe en periode, og var mye sammen med Zoe, og så likte jeg henne skikkelig godt, så jeg begynte å følge hennes kanal også. Og så har jeg på en måte, nå ser jeg mer på henne enn på Zoe, og det har jeg gjort lenge ganske, fordi at Zoe har jeg på en måte falt litt fra. Men hun er så utrolig ålreit å se på. Hun er en person som, hun har det ikke så veldig lett til tider. Hun snakker på kanalen sin om det at hun er gastric sleeve-operert. Hun pleide å lage veldig mye sånn mat, hva jeg spiser i løpet av en dag-video. Veldig mye, for hun har gått på en del sånne, hva skal jeg kalle det? Sånn som vi har liksom Grete Rode, er det den eneste sånn type greie vi har? Hvem vet? Men hun har gått på Weight Watchers, og så var det en annen ting hun var innom og sånn, som hun la ut veldig mye videoer om, og jeg tror hun fikk mye publikummet sitt fra det. Men nå har hun på en måte innsett det at hvis hennes mentale helse skal ha det bra, så kan hun ikke legge ut sånne videoer. Og det er jo noe av den samme erfaringen jeg og Pia fikk også. Fordi at selv om folk er veldig interessert i å se det, så er de også veldig kjappe til å kritisere, til å være fæle i kommentarene. Og hun har på en måte tatt den avgjørelsen at hun kan ikke legge ut sånne videoer lenger, for at hun skal ha det bra med seg selv. Og det er jo det viktigste. Og det var ikke derfor jeg begynte å se på henne, for hun var en beauty-kanal først. Og så ble hun liksom, hun var fortsatt interessert i det, men det var ikke det hun på en måte la ut videoer om. Så begynte alt dette matgreiene, og nå er det mer sånn opppussings- og interiørvideoer, noe som jeg synes er veldig interessant, for det er jo på en måte en liten interesse som jeg har også. Og hun vlogger, og hun legger ut på en måte hovedvideoer på samme kanal, fordi før så hadde hun to forskjellige, og så hadde hun slått dem sammen. Men jeg bare synes hun er kjempeorrekt. Hun tar seg ikke selv så høytid. Hun snakker om at hun har det vanskelig, hun snakker om når hun har det bra. Hun har som sagt nå nettopp kjøpt seg sin første leilighet, så hun driver og pusser opp den og prøver liksom å bestemme seg for hva hennes stil er. For hun har aldri eid en leilighet før, så hun har alltid bare leid. Og da kan man jo ikke male, og man kan liksom ikke, det er så mye man ikke kan. Så når hun kjøpte seg sin egen leilighet, så er det sånn, ok, jeg kan male. Så hun har malt, jeg tror hun har malt soverommet sånn 14 ganger eller noe. Fordi at hun maler en farge, og så finner hun ut, nei, det er ikke helt den fargen jeg vil ha. Men jeg synes hun er veldig, veldig alright. Og hvis det liker sånne, ja, hun lever av YouTube, og hun på en måte har et annerledes liv enn meg, men jeg føler ikke at hun har tatt helt av sånn som mange andre gjør. Altså at det blir helt, altså at du klarer liksom ikke å, jeg klarer ikke å komme på hvilket ord jeg leter etter. Jeg klarer ikke å relatere til mange av de største YouTuberne, fordi at for livet deres er bare sånn, dagene består bare av møter og svære, flotte greier, og, ikke sant? Altså det blir så langt fra sånn som jeg er da. Men jeg føler at Gabby, selv om hun er en ganske stor YouTuber, og hun lever av det, så er hun fortsatt på en måte, hun lever kanskje mer sånn som de gjør da, sånn som dagligdagse folk gjør. Sånn at jeg liker henne veldig godt. Så har jeg lyst til å snakke om Sorted Food. De nevnte jeg også i forrige favorittvideoen jeg hadde. Altså, de gutta, de er fantastisk morsomme, og lager så utrolig god mat, men de lager det på en morsom måte. Altså, det er fem kompiser, to av dem er kokker, tre av dem er normale, som de kaller seg. Og de lager så utrolig god mat, men det er ikke bare kokkene som lager mat. Du får liksom se de tre andre også. Og jeg tror at de har lært så utrolig mye av det å jobbe med disse to kokkene. Innemellom så går det ikke helt som det skal, og andre ganger så går det som det skal. Men de lager så mye forskjellige videoer. Det er kjøkkendingsvideoer, det er mystery boxes, det er battles, altså det er så mye forskjellig på den kanalen, at det er, altså du finner helt klart noe du liker. Altså de smaker på forskjellige ting, altså, og de er veldig morsomme. De er typisk gutter, altså det går litt sånn over stokk og stein innimellom, men jeg synes akkurat med dem så er det morsomt.
Ofte så kan det bli litt mye, men de klarer det veldig fint. Det blir morsomt med dem fem. De er også britiske. De holder til i London, hvis ikke jeg tar helt feil. Jeg og Pia har den ene kokeboka deres, fordi at de har gitt ut kokebøker. Nå har de også en sånn bokklubb-greie, tror jeg. Hvor de sender ut kokebøker en gang i måneden, tror jeg. Altså, de har på en måte virkelig etablert seg og blitt og fått til masse. De har podcast, altså det er liksom alt mulig rart med dem. Men de lager veldig fine, morsomme videoer. Så hvis du er glad i å se på matvideoer, så ville jeg sjekke ut dem. Så er det Sarah Schulze. Jeg tror jeg sier navnet hennes riktig. Hvem vet. Hun er en amerikansk YouTuber som jeg har bare følt. Jeg tror jeg begynte å følge henne rett før jul, kanskje litt lenger siden. Hvem vet. Men hun er da en YouTuber som jobber mye med det med body positivity. Det å skulle være fornøyd med kroppen du har. Det å på en måte ikke se størrelse, men se personene og sånne ting. Hun er så utrolig. Altså, jeg ser for meg at hun og jeg kunne vært gode venner hvis vi hadde treffes i virkeligheten. Kanskje ønsketegning fra min side, men hun er så veldig positiv, hun er så blid, hun er så fornøyd. Hun er liksom så, energien hennes er veldig, veldig bra, og det merker man liksom gjennom skjermen. Hun har en del motevideoer, hun har hårvideoer, hun vlogger sammen med mannen sin, så de har to kanaler, og hun nå den siste tida så har hun også lagt ut en del videoer, fordi at hun og mannen prøver å bli gravide, men hun har PCOS, så hun på en måte tar med seerne sine på liksom hele denne reisen med det å bli gravid med PCOS da. Så hun snakker en del om det, og det er jo på en måte, jeg har jo PCOS, og jeg og Petter ønsker oss familie, så jeg på en måte kjenner liksom at jeg blir litt sånn, jeg synes det er interessant da å se på hennes videoer om akkurat det. Ikke det at jeg og Petter på en måte skal bli gravide, eller er gravide nå, eller noe sånt nå. Bare, man kan, det, research for senere, kan man trygt si der. Men hun er, ja, igjen, utrolig alright å se på, og jeg liker vloggkanalene mest veldig godt også, og ser liksom det dagligdagse. Nå den siste tida så har hun lagt ut en del videoer, fordi at hun, når hun var yngre, så hadde hun naturlig krøllte hår, og nå prøver hun på en måte å få tilbake det, fordi hun har slettet hår i mange, mange år, og på en måte mistet mye av de naturlige krøllene sine. Så nå prøver hun den der the curly girl method, eller noe sånt. Det er tydeligvis en ting. Så hun prøver på en måte en sånn, skulle prøve det i 30 dager da, for å prøve å få tilbake de naturlige krøllene sine og bli mer glad i dem, og ha mer naturlig hår på videoen og sånn. Og det har hun fått til, og jeg synes hun er kjempenydelig med krøllet hår. Hun er veldig nydelig uten det også, holdt opp å si, med slett hår, men jeg synes hun kler krøller skikkelig bra. Så igjen, jeg linker kanalen, begge kanalene en stund her, hvis dere har lyst til å sjekke henne ut. Så er det kanskje første juksepunktet mitt da. Fordi det neste av det jeg ser på, som jeg så å si alltid ser på videoene til, uten å på en måte bla meg forbi, er diverse amerikanske talkshow. Jeg følger Kelly Clarkson, Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel, Seth Meyers, The Real og Ellen. De er sånn, altså det er ikke alltid jeg ser på selvfølgelig, men jeg er alltid innom et eller annet på et eller annet punkt. The Real prøver jeg å se på alt som er, unntatt de temaene som jeg vet at på en måte, for at det er fem damer, de har forskjellige meninger, men noen ganger så vet jeg at jeg kommer til å være så uenig med dem, så jeg gidder ikke å irritere meg og se på det. Men jeg synes i hvert fall mange av disse, selvfølgelig, og jeg kan jo ikke glemme James Corden. Nå holdt jeg jo å glemme han. Hjelpes, det hadde tatt seg ut. Men det jeg liker mest å se på av noen av de her, er jo disse ekstra greiene de har når de leker med gjestene sine, eller carpool karaoke, spill your guts og fill your guts, og Jimmy Fallon har liksom mad lip theater, han har alle disse lip sync battle tingene, altså det er veldig mye annet enn å bare sitte og prate med kjendiser, selv om jeg synes det er gøy å se på det, og hvis det er en kjendis jeg liker veldig godt, så kanskje dette er juks, kanskje ikke. En annen ting som går litt innunder der, som jeg ser veldig mye på, er The Voice Auditions fra hele verden. Det blir lagt ut en del sånn samlet lister, og det blir lagt ut top 10 male audition, top 10 female auditions og sånn. Jeg ser på alt. The Voice Kids, kjempegøy. Så jeg føler at det er liksom en sånn, det er ett punkt da, selv om kanskje det er litt jukt. Og det siste er også noe som jeg og Pia har snakket mye om på kanalen, og som vi har prøvd oss litt på selv også, og det er ASMR. Der har jeg også en hev av folk som jeg ser på ganske fast. En av de som jeg ser på ganske fast er Karuna Satori, blant annet. Jeg har også nå begynt å se på en som heter Fast, hva det heter? Fast ASMR, tror jeg hva heter. Og hun er tysk, men hun snakker engelsk i videoene sine, men hele kanalen hennes går på det med at for eksempel når det er tapping og sånn, så er det kjempekjapt, liksom, mens de andre er liksom sånn, så er hun veldig sånn,
Og det funker faktisk. Jeg får veldig sånn tingles av det. Jeg har også en irsken som jeg ser på, som jeg aldri husker navnet på kanalen til, men jeg linker den under her hvis dere har lyst til å sjekke ut. Så ASMR også er en sånn samlet punkt, men det er på en måte, jeg ser på det hver dag, men jeg bare, det bytter litt på hvem jeg ser på. Så jeg fant ut at det kunne være et punkt for seg selv. Og jeg vet at dette med ASMR er mange som ikke skjønner det, det er mange som ikke får disse tinglesene som ASMR-folk snakker om hele tiden. Men for meg, så, og for meg så er det ikke nødvendigvis det at jeg skal, for jeg vet at mange bruker det liksom som en sånn, for å roe seg ned hvis de kjenner på angstfølelsen, hvis de er nervøse, hvis de er bekymret for noe eller sånt. Jeg kan egentlig bare sette på en ASMR-video og så sitte og spille på padden, eller når jeg skal sove, det roer meg ned. Så jeg, for eksempel hvis jeg ser på den jeg skal sove, så sovner jeg av det. Men innimellom så bare synes jeg det er behagelig å ha et eller annet som durer og går i øra, mens jeg sitter og spiller på paden for eksempel, og da går det som regel i ASMR, for jeg trenger ikke hele tiden å se på det hvis jeg skal se på en matlagingsvideo, eller hvis jeg skal se på en eller annen av disse talkshow-videoene og sånn, så vil jeg gjerne se videoen hele tiden til, for jeg går glipp av noe morsomt sånn som de gjør, ikke sant, som du bør få med deg. Mens ASMR trenger jeg ikke å se på videoen for å få nytte av, det kan jeg bare høre på, og så roer jeg meg ned likevel. Men det var mine, la oss kalle det fem YouTubere, og hvorfor jeg ser på dem. Jeg linker alle kanalene under her, sånn at hvis dere har lyst til å sjekke dem ut, så kan jo dere gjøre det. Fortell meg gjerne hvem YouTuber dere liker å se på, og hvorfor dere ser på dem, i en kommentar, og så sier jeg tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!